Hvis du er på utkikk etter en ny gjeddesnelle, da bør du følge med nå. Er det dags for å oppgradere en gammel sliter, for eksempel en god gammel klassiker som en Revo Toro er, da er Revo Beast X et veldig godt alternativ. Det er også et alternativ som ikke gjør et alt for stort innhogg i lommeboka. Det er ikke noe budsjettsnelle sånn sett, men fortsatt en del rimeligere enn de virkelig dyre gjeddesnellene på markedet. Revo Beast X deler da Beast-navnene som de mange populære Beast-snellene som ABU har hatt siste året. Den har høy bremsestyrke på stjernehjulet her. Setter du den på maks, så har du 11 kilo. Det er et par kilo mindre enn Beast, men det er fortsatt mer enn nok til skandinavisk gjeddefiske. Den har spoleakselbrems her, som vanlig. Den justerer du bare for å holde sporen løs, og bør justeres i forhold til å unngå backlash. Den har et enkelt bremsesystem. Her er det ikke noe doble, det er ikke noe sentrifugalbremser. Her er det magnetbrems. Lokk åpnes på siden her, låser opp den, og drar ut sideplata sånn. Da ser vi at det er en rekke magneter her. Det er 8 montert, det er plass til 2 til, sånn det ser ut på siden der. Disse kan du ta ut, da får du mindre effekt av magnetene, samme om du da justerer skiva her mot maks. Fungerer på den måten at inni her så sitter jo selvfølgelig da sporen. Justerer du den mot maks, så går magnetene nærmere og nærmere sporen, og holder igjen når alt er frikoblet. Revo Beast X kommer med en utveksling, i motsetning til Beast, som har en veldig lav utveksling og en litt høyere. Her er det 6,4:1, som da betyr at det en runde med sveiva, så har sporen snurret 6,4 ganger. Det er hverken høyt eller lavt, det er litt sånn midt imellom, og fungerer bra til det meste. Den har et ganske fint håndtak, det er ganske grove knotter her. Passe stor avstand, det er dobbeltsveiv, og det er rett og slett ålrett å holde i. Jeg har fisket et år med, ikke akkurat den her, men en annen Revo Beast X, og synes at det fungerer ypperlig til gjeddefiske. Skal du ha ny gjeddesnelle, så kanskje det er på tide å også kjøpe en ny stang også. Beast X fra ABU er en ny serie med gjeddestenger. Alt som er i Beast-serien er laget for tunge tak. Her er det en stang i X-serien. Den kommer i X og Pro. X er da den rimeligste, men fortsatt veldig fin. EVA-håndtak, ålreit snellefeste her, Fuji stangringer, og rett og slett gjennomført bra krokholder foran her. Og gode håndtak å holde i. 8 fot, 10 cm, og 40-140 gram. Ikke den grøvste de har. De har noe som går langt over 200 gram også, for de virkelig tunge beltsa. Men det her skulle nå dekke mye av det som vi bruker i Norge, skulle hun tro. Og sammen med Revo Beast X, så har du en kombo som er veldig solid, og som gjør jobben bra, uten at det koster alt for mye. Så for deg som er ute etter noe nytt, så bør du virkelig sjekke ut Beast X og Beast X stang.